Takk, takk. Ja, da tar vi andre delen av forelesningen «Rasjonell bruk av benzodiazepiner». Og nå skal jeg snakke litt om hvor epidemiologien, og skal jeg snakke litt om hva som kan være bruksområder, for det finnes bruksområder for benzodiazepiner. Hvis man skal bestemme, ser vi på epidemiologien, så blir jeg stadig spurt om hvor mange er det som har problemer med B-preparater i Norge. Så tok jeg ut tallene fra reseptregisteret for 2008, så det begynner å bli en liten stund siden jeg gjorde dette, men da var det ca. 850 000 personer som fikk minst en definert døgndose, eller altså en dose av dette middelet, av disse B-preparatene. Og det er jo ikke noe problem. Det er jo ikke slik at hver fjerde nordmann eller hver femte nordmann har et eller annet problem med B-preparater. Så er spørsmålet, hvor skal man sette grensen? Hva er det som er problematisk bruk? Er det hvis man får en dose hvert tredje døgn, som 250 000 nordmenn får? Antagelig vil de fleste si at det må jo være greit også. Det kan ikke være noen problemer. Er det problemer hvis man får 10 definerte døgndoser per dag? Da kommer man opp i en del problemer, sånn som 1000 nordmenn gjør. Da har de i hvert fall sykelighet som tilsvarer at de bruker mye B-preparater. Denne personen her, som i løpet av et år fikk 36.840 definerte døgndoser av B-preparater, må vi håpe ikke brukte alt sammen selv, for det er veldig mye. Det er slik at hvis vi ser på, her er det tatt ut for eksempel for anxiolytika, altså benzodiazepiner med anxiolytika-indikasjon og opioider. Da er det sånn at det er noe mer å bruke av opioider. Her er den blå for menn og den grønne for kvinner, enn det er av anxiolytika. Svart for menn, hvit for kvinner. Og det er slik at kvinner bruker 50-80% mer av disse medikamentene enn menn, og det er en klar sammenheng med alder. Jo høyere alder, jo mer bruk, og den dippen vi ser på slutten her er på grunn av at sykehjemsmedikamenter ikke blir registrert i reseptregisteret. Ellers er det en helt sånn lineær utvikling opp mot at innpå hver femte norske person på 80 år får minst en resept på benzodiazepin, anxiolytika, hvert år. Hvis du leser terapianbefalingene for ulike terapier, og jeg skal komme tilbake til dem også, så er det klart at benzodiazepiner er ikke en førstevalg ved noen særlig ulike indikasjoner. Men hvis du spør praktiserende psykiatere i hvilken grad de ville bruke benzodiazepiner som førstevalg til ulike psykiatriske lidelser, men så får man vite noe annet enn det man får når man leser terapianbefalingene. Dette er riktignok en undersøkelse som begynner å bli noen år gammel, men likevel så ble europeiske ledende psykiatere spurt i en undersøkelse av Olenhut og medarbeidere, gjennomført to ganger, hva vil de valgt som første medikamentelle alternativ ved ulike lidelser? Agorafobi, panikkangst, generalisert angstlidelse, sosial fobi osv. Og da ser vi at benzodiazepiner vil i en tredjedel, eller innpå 40% av tilfellene, bli valgt som førstevalg ved mange ulike angstlidelser. Tilpassningsforstyrrelse var det noe som het før. Vi er ikke så glad i den diagnosen lenger, men der er det mange som velger å bruke. Heldigvis får vi tvang, hvor det er dårligere evidens. Men også ved enkle fobier, altså edderkoppfobi og så videre, så vil folk ofte, praktiserende psykiatere, ende opp med å bruke benzodiazepiner som førstevalg ganske ofte. Og det er litt interessant. Og det gir meg som foreleser på dette området grunn til å tenke at her er det rom for forbedringspotensialet. Nå skal jeg gå gjennom litt av de ulike psykiske lidelsene og si litt om hva vi vet om evidensen for bruk av benzodiazepiner ved ulike tilstander. Da først en del tilstander hvor jeg mener at man må tenke seg veldig nøye om før man bruker benzodiazepiner. Ved PTSD, posttraumatisk stresslidelse, så er det en stor risiko for å komme inn i en rusproblematikk, og bearbeidelse av fenomenet vil ofte gjøres vanskeligere ved bruk av benzodiazepiner. Derfor vil jeg ikke anbefale benzodiazepiner ved denne lidelsen. Det samme gjelder tvangslidelser, som også har eksponeringsterapi og responsprevensjon som behandlingsmodus. Ved spesifikke fobier mener jeg at benzodiazepiner ikke har noen plass. Altså, er du redd for edderkopper, eller er du redd for andre spesifikke ting, så er det ingen hjelp å hente for benzodiazepinene.
Ved sosial fobi så er det noen få studier som viser effekt av alprazolam og clonazepam, men totalt vurdert så er det egentlig veldig liten effekt også av disse, ved disse tingene. Og vær oppmerksom på at ved visse tilstander så er det fare for at man kan komme inn i problemer med misbruk av benzodiazepiner. For eksempel vil det ved en del av personlighetsforstyrrelsesproblematikken ligge åpent for det hvis man ikke passer på. Jeg sier at ved spesifikke fobier så har ikke benzodiazepiner noen plass. Det sier jeg ut fra en psykiatrisk forståelse av hvordan man skal behandle spesifikke fobier. Nemlig det at det å gå inn i situasjonen på et nivå som man kan tåle, altså for eksempel å tenke at man skal tenke på at man skal gå til tannlegen, tenke på at jeg skal sette seg i en tannlegestol, og så være i den situasjonen og merke at angsten går nedover, og sånn sett få en slags eksponeringsterapi, det er den måten vi tenker vi skal behandle dette på. Men noen tenker annerledes. Jeg var for noen år siden med på å lage behandlingsretningslinjer for tannbehandlingsvegring, og da var det slik at tannlegene hadde gjort mange gode undersøkelser som viste at hvis du da ga folk en opplevelse at de kunne mestre situasjonen med medikamenter en gang, så kunne de mestre det uten medikamenter neste gang. Slik at vi skal kanskje benytte denne sjansen til å tenke en gang til på den dårlige læringen som ligger i det å mestre en ting ved hjelp av medikamenter, at ikke alltid det er negativt. Det har kanskje å gjøre med hvor ofte hendelsen er til stede. Hvis det er noe man må møte hver dag, så kan det hende at det er en dårlig strategi å bruke benzodiazepiner. Hvis det er noe man møter en gang hvert annet år, så kan det være at det er et nødvendig tiltak for å få til en nødvendig behandling. Uansett, ved panikklidelse så har man, når man begynte å se på effekten av benzodiazepiner, så doserte man antagelig for lavt. Men etter hvert som man skjønte at man måtte dosere høyere, og det har jeg selv opplevd, at ved akutte angstanfall så kan benzodiazepiner være det som får det til å gå over. Og det kan være en god behandling, fordi at akutte panikkanfall kan være utrolig ubehagelig og oppleves som livstruende. Og noen studier har også vist at du kan gjennomføre sånn eksponeringsterapi også ved om man har brukt noe benzodiazepiner. Også ved generalisert angstlidelse er det en del evidens som tyder på at benzodiazepiner kan være effektivt. Og det er noen studier som viser langtidseffekt, mens andre studier viser at over tid så går effekten bort grunnet toleranseutvikling. Det er prøvd en del ulike benzodiazepiner, og så lenge man doserer omtrent litt, så er det slik at benzodiazepinene ikke dekker noen forskjell i den anxiolytiske effekten av benzodiazepinene. Er det en undergruppe som har hjelp, eller er det slik at dette er en generell effekt? Det vet vi ikke. Men hvis du skal bruke benzodiazepiner for generalisert angstlidelse, så tenker jeg at det er grunn til å tenke at det er lurt å prøve å bruke det bare i en periode før man oppnår effekt av annen behandling. Det er ikke et førstevalg, men det kan være det første man gjør. Men det mener jeg at mange som skal medikamentelt behandles for sin generaliserte angstlidelse, vil ha nytte av antidepressiv medikasjon i høy dose. Det tar tid før denne antidepressive medikasjonen virker, og for å kunne holde ut i den tiden, så vil det kanskje være riktig å bruke benzodiazepiner for å gjøre den tiden før virkningen av antidepressiv behandling trår til levelig. Man må dog gjøre det med i god kommunikasjon med pasienten og si at det er en jobb å gjøre når du skal gå av benzodiazepiner. Og så må man tenke at man skal være forsiktig hvis man ser problemer for seg med å gå av benzodiazepiner. Noen klarer det veldig godt, mange klarer det ikke veldig godt. Alprazolam og diazepam er de to medikamentene som er best dokumentert, men jeg tror ikke vi snakker om noe annet enn en gruppeeffekt for bruk av benzodiazepiner ved angstlidelser. Det kan være lettere å komme i gang med eksponeringsterapi, men læringseffekten, sånn som jeg snakket om i stad, ut fra de reduserte kognitive ferdighetene, kan bli dårligere. Det er jo noe med at læringseffekten i eksponeringsterapi handler om å kjenne på den angsten man får.
Noen mener at det ikke er riktig å bruke benzodiazepiner fordi det er et sidespor, mens andre er overbevist av nytten. Og hvis du leser ulike lærebøker her, så vil du bli ganske forvirret, for noen anbefaler det ene, noen anbefaler det andre. Men jeg tror det handler om at hvis man går inn i det med åpne øyne og skjønner hvilke fordeler og ulemper og problemer som ligger i benzodiazepinbruk, så kan man lykkes. Men jeg vil oppfordre om en viss tilbakeholdenhet. Det er en tendens til at man da kan løse det problemet man har foran seg nå, men få problemer siden hos en annen i en annen situasjon. Slik at man løser problemet for seg og aktuelt, men lager et problem på lang sikt. I det hele tatt så vil jeg, som et generelt bilde, si at når pasientene kommer til dere med et problem, la oss si et angstproblem, så kommer de til dere fordi de har noe de ikke klarer å løse selv. Og da bruker jeg av og til lignelsen om kunden som skal kjøpe et hus, som ikke har pengene, og som går til banken for å låne pengene. Også det er en situasjon hvor en trengende kommer til noen og ber om hjelp. Kan du hjelpe meg? Og det sammenligner jeg altså med det at en pasient kommer til en lege og spør, kan du hjelpe meg? Og hva er det som skjer da? Jo, banken tenker, skal jeg gi ut disse pengene til denne personen som trenger det? Ja, han har stor nød, han trenger disse pengene, men skal jeg gi det ut? Ja, må jeg se, jo, kanskje jeg skal vurdere om personen kommer til å kunne betale tilbake. Ja, så gjør de en vurdering av det, og ikke bare skal personen betale tilbake, men litt renter og avdrag må jeg ha for jobben også. Hvis banken sier at, jo, men det ser vi for oss, det går bra, her kan jeg regne med å få igjen pengene mine, og at kunden kan betale både avdrag og rente, da innvilger jeg lånet. Sånn skal du også tenke som lege. Hvis pasienten, når pasienten har oppnådd full toleranse, også kan forventes å tåle abstinensene med å gå av medisinene, og den lille ekstra som vi kaller rebound ved å gå av medisinene, da kan du vurdere om du skal gi disse medikamentene til pasientene og hjelpe pasientene i akuttsituasjonen. Hvis du ikke tror at det skal gå bra, hvis du tenker at nei, jeg kan ikke se for meg noen situasjon som gjør at dette blir så bra at pasienten kan betale tilbake det det koster å gå av medisinene, da ville jeg tenkt meg veldig nøye om. Da ville jeg kanskje tenkt at det ikke var riktig å begynne med medisinene. Det er slik at benzodiazepiner har en nytte når vi snakker om akuttpsykiatrisk behandling. Veldig mye av akuttpsykiatrisk behandling består i det å kunne roe og trygge en situasjon. Det innebærer ofte at man ønsker at man skal ha søvn. Det er også betydelig angstfylt å være psykotisk. Mange opplever at dette er en veldig truende situasjon. Jeg synes ikke vi kan være... En av de situasjonene hvor vi må passe på å ikke bli for moralistiske i bruken av medikamenter, er når pasientene kommer inn med akutte psykotiske symptomer. Jeg tenker også at for en del så er det slik at i en uavklart situasjon, blant annet hvor man ikke har fått gjort nødvendige undersøkelser som vet at de tåler antipsykotisk medikasjon, så kan det være riktig å bruke benzodiazepiner i en overgangsfase. Jeg synes dog også at de fleste som begynner med benzodiazepiner skal huske på den forrige sliden her, og huske på at det kommer en tid hvor man skal gå av benzodiazepinene, og selv om de fleste akuttpsykiatriske avdelinger i dag har liggetider som ikke tillater en forsvarlig nedtrapping av benzodiazepiner, så må de passe på å gi instruksjoner til de som skal overta behandlingsansvaret til hvordan benzodiazepinene bør trappes ned over tid. For hvis man ikke trapper benzodiazepinene ned over tid, og pasienten fortsetter å bruke dette, så har man i denne situasjonen her ikke et nyttig verktøy å bruke igjen. For da har man en pasient som er full av toleranseutvikling, og hvor man ikke kan på en måte hjelpe seg på samme måten med det samme verktøyet en gang til. Så det har sin plass i bruken i akuttpsykiatrien, men man må tenke utover hva som skal skje i akuttpsykiatrien. Så skal jeg si litt om misbruk og avhengighet av benzodiazepiner. I gamle dager heter det «You're not addicted if you use less than your doctor». Det er helt sikkert ikke sant. En del doktorer bruker for mye også, og har problematisk bruk. Uansett, når vi skal se på
avhengighet og misbruk så bruker vi gjerne de diagnostiske begrepene skadelig bruk. Vi bruker ikke begrepet misbruk lenger. Skadelig bruk er når et medikament gir helseskade. Det er for eksempel når det gir somatisk, altså helsemessige problemer på fysisk side, eller psykiske problemer kan det også innebære denne helseskaden. Skadelig bruk er per definisjon ifølge altså kriteriene for å få diagnosen, ikke omfattet negative sosiale konsekvenser, såsom kritikk fra andre, fravær fra jobb, bakrus, abstinens osv. Det betyr at det å få toleranse, som nesten alle får, hvis de bruker det over tid, kan være, men ikke behøver å være en del av skadelig bruk-diagnosen. Altså noen som driver med skadelig bruk, har diagnosen, har også toleranseutvikling. Noen som har toleranseutvikling, har ikke skadelig bruk-diagnosen. Du får heller ikke skadelig bruk-diagnosen hvis du oppfyller kriteriene for avhengighetssyndrom. Tidligere brukte vi begrepet misbruk, men vi opplevde at det var for normativt og stigmatiserende, sånn at engelskmennene har gått over til harmful use i stedet for abuse, og da har vi også gått over til bruk ordet skadelig bruk i Norge. Vi bruker ikke problematisk bruk, det synes vi blir både for upresist og kanskje også for normativt, det også. Og så er det avhengighetssyndromet da, som består i at man skal oppfylle tre av en rekke kriterier i løpet av det foregående året samtidig. Og de begrepene ser man listet opp her, og jeg skal ikke gjennomgå dem enkeltvis, for de er for så vidt kjent fra andre sammenhenger. Men det jeg skal si er at dette er de formelle diagnosene. Og jeg tror vel at vi innimellom når vi møter de formelle diagnosene og samtidig ser på, og da bruker jeg problematisk bruk, som da ikke er en diagnose, av benzodiazepiner, så blir vår forståelse av hva som er problematisk satt litt på strekk. Vi får vel kanskje et inntrykk av at det er også problematisk innimellom, selv om man ikke kommer inn i en misbrukssituasjon, bruker det for å oppnå rus eller har helseskader av det. Eller at man kommer i en problematisk bruk, selv om man ikke oppfyller avhengighetssyndromdiagnosen. Er det for eksempel en problematisk bruk når man er 70 år, bruker sovetablett hver kveld, aldri har vært ruset, men får en øket falltendens? Man har ikke falt enda, så man har ikke opplevd noen negative helsekonsekvenser, men man vet at man er i risiko for det. Er det problematisk bruk? Når man vet at toleranseutviklingen er omfattende etter selv kort tid, vel, jeg har valgt å prøve å dele inn problematisk bruk av disse medikamentene i noen andre kategorier enn det man er vant til, kanskje. Og jeg skal forsøke å ta det gjennom den, for håndtids vil dere kjenne igjen noen av disse arketypene. For det første har vi den intravenøse blandingsmisbrukeren. Det kan være opioidavhengige, eller det kan være amfetaminbrukere som bruker benzodiazepiner i tillegg. Og ofte kaller man det da blandingsmisbrukeren. Misbruk, jeg er ikke sikker på om man skal kalle det det, fordi det er slik at de ulike medikamentene vil ha ulike hensikter for de ulike brukerne. For eksempel hos opiatavhengige som bedrer rusen, øker euforien, sier at det er det de opplever stor rus på. Før så fikk de også god rus av heroinet, men nå får de ikke det lenger når det er benzodiazepinene som gir den kicken. Heroinet er en slags medisin for å holde abstinensen stangen. Og som kanskje også opplever det at hvis de tar benzodiazepiner i tillegg, så får de abstinenser litt senere, det kommer litt senere, og det blir ikke fullt så hard krasjlanding. Eller de som bruker mye amfetaminer, som opplever at hvis de ikke tar benzodiazepiner til en stund, så kommer psykosen. Så hvis de ikke klarer å få sove på et tidspunkt, vel, så er de helt avhengige av å innta benzodiazepiner og gjøre det i egenbehandlingshensikt. Og jeg sier i god egenbehandlingshensikt. En annen type kan være den selvmedisinerende angstpasienten, som har en slags lært hjelpeløshet. Jeg må ha disse medisinene, ellers så klarer jeg det ikke. Ofte har de det bare i lomma, men allikevel.
Det kan være problematisk i forhold til andre behandlingsopplegg, for når man går til for eksempel eksponeringsterapi eller samtaleterapi, så får man ikke med seg hva som skjer. Innimellom så opplever man at toleranseutviklingen er så stor at man får sånn gjennombruddsangst. At du tar ganske mye medisiner, men innimellom så opplever du at angsten kommer etter deg likevel, så etter 6-7 timer så du må begynne å korte intervallen, eventuelt ta større doser, på grunn av toleranseutviklingen. For noen år siden så gjorde vi en farmakoepidemiologisk undersøkelse. Vi så på hvordan blir disse medisinene brukt der ute i virkeligheten. Da fikk vi en sånn rar kurve som dette. Vi gjorde det ganske enkelt. Vi begynte å telle i 2004, når reseptregisteret ble opprettet, og så langs den tykke linjen her, så bare la vi på, så kom det en ny, og da fikk vi en sånn kumulativ kurve. Flere og flere. Og her er det antall tusener oppover her, ja. Så her var vi kommet opp en 500 000 brukere som hadde vært innom reseptregisteret etter hvert som månedene gikk. Så det er en enkel kumulativ kurve, og den stiger og stiger, for det kommer stadig flere og flere til. Men på et eller annet tidspunkt så den krummer seg hele tiden her, ikke sant? Og på et eller annet tidspunkt så blir den ganske flat. Og da sier statistikeren og epidemiologen til meg at når den er flat, så er det et jevnt tilsig av nye brukere. Eller i hvert fall er det sånn at da er det... Ja, det er et jevnt tilsig av nye brukere. Så den rette linja som jeg har stiplet oppå der, det kan vi si har å gjøre med hvor mange nye brukere kommer det til etter hvert. For de som kom til på begynnelsen her, det var bare folk som ikke hadde hentet reseptet enda. Det var jo ikke fordi at det var stadig nye brukere her. Det var bare folk som hadde hentet resept bak der. Så hadde vi hatt mye å gå på, så kunne vi fått en rett linje som gikk ut sånn. Og den stiplede kurven her er hvor mange nye brukere det er per år. Men det vi så var jo at når vi kom her opp til de nye siste årene, altså 2011, 12, 13, så var det en nedgang i rekruttering av nye brukere. Dette har vi målt på mange ulike måter, men vi kan se det også ut fra denne kurven her, at det er faktisk sånn at det er færre som begynner å bruke benzodiazepiner nå enn det var for noen år siden. Dette er helt sammenfallende med førerkortforskriftens innførelse. Etter at førerkortforskriften kom, så har det blitt mindre tilgang til nye brukere, og de gamle brukerne slutter mer, og folk bruker mindre benzodiazepiner. Så der har vi et virkelig godt forebyggende tiltak. Eller jeg kan ikke garantere at alle synes det er godt, men det har i hvert fall ført til at det er noe mindre rekruttering og bruk til benzodiazepiner. Jeg skal hoppe over den her, men si... Det andre vi kunne lese ut av kurven for så vidt, og det er, ikke så rett, men jeg har tatt ut en fortolkning av hva som kan lese av kurven her. Da så vi på folk som hadde brukt mindre enn en fjerdedels dose per dag, mellom en fjerdedel og en halv dose per dag, og de som hadde brukt mellom en halv og en dose per dag, og de som hadde brukt mer enn en dose per dag. Og så så vi hvor lenge... kan vi estimere at de har brukt benzodiazepiner. Og det kan vi gjøre, det høres rart ut. Jeg sa jo at vi hadde bare data tilbake fra 2004 når reseptregisteret ble opprettet, men hvis vi tar forholdet mellom prevalens og incidens, altså forholdet mellom hvor mange det er og hvor mange som kommer til, så kan vi si noe om hvor mange det må ha vært også bakover i tiden før vi hadde observasjoner. Og da kan vi regne ut hvor lenge har folk brukt disse medikamentene over tid. Og litt avhengig av hvilken dose de står på i gjennomsnitt, så har folk brukt altså fra 10 til 15 år i gjennomsnitt. Og det er mange som bruker bare ett år. Eller bare henter en resept. Det betyr at det er en god del folk som har brukt dette her i 20-30 år. Ikke mye. Ikke høye doser. Sikkert ikke hver dag. Ikke sant? En fjerdedels dose om dagen. Men de har brukt over lang, lang tid. Og ut fra den tankegangen der, og for så vidt en god del annen forskningslitteratur, så vil jeg si at den tredje arketypen, typiske benzodiazepinbrukeren, er den såkalte langtidskvasiterapeutiske brukeren av benzodiazepiner. Hun eller han er kjennetegnet ved at de tar mindre enn det som er forskrevet, ofte doser som vi ikke tenker er store nok for å få effekt. De har ofte lange opphold mens de
innimellom når de tar medikamentet. De har ofte tablettene liggende i lomma. De øker sjelden dosen. De trapper heller ned enn opp. Og hvis du tok en blodprøve eller urinprøve for å se om de snakket sant, vel, så fikk du bekreftet det. Du fikk ikke sånn som du fikk kanskje med en del andre som har problematisk bruk eller avhengighet, avkreftet det, og sier at du tar mye mer enn du tror. Men disse her, som er en stor gruppe folk, vil ofte være, snakke helt åpent og ærlig om det de gjør. Og hvis du tar det bort, så er det heller ikke sånn at de får en veldig sånn craving og sug etter medikamentet. Mange av disse kan slutte hvis du bare sier at dette kan være problematisk. Denne gruppen her synes jeg virkelig strekker å forstå seg hva avhengighet er, for det kan være vanskelig å få dem til å slutte og si at nei, jeg skal helt la være. Samtidig så oppfyller de ikke noen av kriteriene for problematisk bruk, eller skadelig bruk, eller avhengighet. Er det en slags lært hjelpeløshet? Er det en slags krykke man har i lommen fordi man syns og tror man trenger det? Jeg kjenner personer, noen som har en liggende i lommen, for det kan hende de må kjøre bil, og da vet de at de må ta en. De kjører veldig, veldig sjelden bil. Men de vet at de må ha en, i hvert fall i lommen, hvis de skal kjøre bil. Jeg synes kanskje den er uheldig, men jeg tror vi også kan lære noe av dem, og si at, ja, men her er det en slags kobling mellom når du tror du trenger det, og bruken, uten at du har kommet opp i en situasjon hvor du har skadelig bruk eller avhengighet. Og så kan man da si, er dette et problem? Når man henter 100 valium hvert tredje år, de fleste tablettene ender som rusk i håndveska. Det kan være et problem. Det behøver ikke være et problem. Jeg vet at dette diskuteres blant allmennleger som sier hvor mye skal jeg diskutere benzodiazepinbruk med denne pasienten som kommer en gang hvert tredje år og får dette, og jeg kan ikke se at det er noe problem. Jeg mener at disse benzodiazepinene burde selges på polet. Det er ikke snakk om at dette her er et medisinsk problem eller ikke, men vedkommende vil ikke slutte. Skal vi lage store problemer og diskusjoner hver gang den personen er her? Jeg synes vi kan diskutere det, og når det kommer tall som innebærer, hvis dere husker den kurven jeg viste, den lange listen jeg viste over hvor mange som fikk medikamenter, når det kommer tall ut som sier at 800 000, 900 000, 1 million nordmenn får disse skadelige medikamentene, så er det veldig, veldig mange som faller i denne gruppen her. Og det er relativt sett mye færre som faller i gruppen selvmedisinerende angstpasient med økende doser eller intravenøs stoffmedisiner med adjuvant benzodiazepinbruk. Det er en liten gruppe. De store tallene representeres av denne gruppen. På bakgrunn av alt jeg har sagt, så tenker jeg vi kan ha noen generelle råd om hvordan vi skal forholde oss til bruk av benzodiazepiner, og som vi kan huske på når vi skal sette oss ned og begynne å fylle ut resepten til pasienten. Du skal tenke, har jeg vurdert nok ikke-medikamentell behandling eller bruk av andre legemidler for denne angstproblemet, for denne søvnløsheten eller for disse smertene? Kan godt hende at svaret er ja. Da kan du gå videre. Når du sitter med reseptblokka foran deg, sitter du der som fastlege, eller sitter du der som legevaktslege? Sitter du der som legevaktslege, så ber jeg deg tenke deg om en gang til. Er det din jobb å skrive ut disse medikamentene? Svaret kan også her være ja, men det behøver ikke være det. Når du begynner med benzodiazepiner, husk på den bankallegorien og tenk, da må jeg også ha en plan for hvordan jeg skal avslutte. Ser jeg ikke for meg hvordan det skal skje, så må jeg i hvert fall ha en god begrunnelse som jeg kan skrive ned i journalen på hvorfor jeg velger å begynne. Ikke forny disse reseptene over telefonen. Det kan godt hende at du ikke opplever at det er veldig nytt å snakke med personen som du skal skrive ut medikamenter til. Det kan godt hende du er uenig at det burde være medikamenter, men skjønner at du vil ende opp der i alle fall. La ny reseptforskrivning være en mulighet til å diskutere det, selv om det ikke blir diskutert. Hvis du gjør det over telefonen, så blir det i hvert fall ikke diskutert. Gi deg og pasienten muligheten til det.
unngå at det blir daglig bruk, fordi toleranseutviklingen er så å si absolutt for de tingene du ønsker å bruke det for. Det betyr at du må ha en samtale med pasienten hvor du skjønner at da skaffer du deg de samme problemene som du forsøker å løse hvis du bruker det hver dag. Vær nøye med å informere pasienten om bivirkningene. Og prøv å tenk hva du kan gjøre for å hindre skadelig bruk. Opplys om bilkjøring. Hvis du er uenig i at denne resepten skal skrives ut, så er det ikke likevel sikkert at du alltid skal la være. Det høres kanskje rart ut. Man er vant til å stole på sin sunne fornuft, og at det blir som jeg har bestemt. Men av og til så må du skrive ut selv om du dypest sett ikke ville. Men vær tydelig om pasienten at du er uenig, at nå skriver du ut til tross for at den, etter din beste oppfordring ikke burde være sånn. Jeg tenker veldig ofte at de som har et helt klart syn, jeg gjør alltid som pasienten sier, eller jeg skriver aldri ut benzodiazepiner, de har kanskje en enklere tilværelse. De slipper mindre diskusjoner. De har bestemt seg på forhånd. Men jeg tror at de som er i tvil, som lurer, som kanskje gjør noe innimellom som de synes de ikke burde, og av og til er kanskje litt mindre streng enn de synes de skulle være, av og til er mer streng enn de synes de skulle være, og tviler, de har en tendens til å ha et mer reflektert forhold til bruk av benzodiazepiner enn de som er helt bestemt på hva de skal gjøre på forhånd. Det er klart det er enklere å drive et benzodiazepinfritt behandlingstilbud, og noen behandlingstilbud skal være sånn, men det utelukker samtidig at noen pasienter som skulle hatt benzodiazepiner, får det. Ikke bruk multidose. Ikke legg det som fast medikasjon til den pasienten som bruker multidoseopplegg. Fordi da får man en toleranseutvikling, og da står man der 4 uker etterpå uten effekt, men bare med et problem. Og jeg sier det, for det er ganske mye bruk av multidoseforskrivning, også av disse medikamentene. Ikke forskriv til dere selv eller til folk i nære relasjoner. Du som forskriver har krav på og burde unne deg samme grad av omtanke for din egen medikamentbruk som det du gir til dine pasienter. Og den omtanken er det bare andre som kan gi deg. Du skal ikke selv være den som furnerer deg med disse medikamentene. Det er fint hvis man er i en situasjon hvor man kan ta opp kollegers forskrivningspraksis med hverandre. Det er ikke enkelt, men jeg tror vi må streve i hvert fall mot en situasjon hvor det å diskutere forskrivning av disse medikamentene er noe som gjøres, og at ikke det bare skjer i det lukkede rom. Og hvis pasienter nekter deg å få innsyn i hva de får av andre medikamenter, så bør man i hovedregelen ikke forskrive disse medikamentene. Det er viktig å informere pasientene. Du skal si til pasienten din at dette kan være god og effektiv behandling når jeg gir deg rette grunner. Men det kan også påvirke konsentrasjonen din. Det kan påvirke hukommelsen din. Det kan påvirke balansen din, så det fører til større risiko for fall. Det har ulike bivirkninger. Du bør anbefale pasienten din å begrense tiden dette medikamentet brukes, og i alle fall bruke det intermitterende. Du plikter å informere pasienten din om bilkjøringsproblemene, og gjøre deg kjent med regelverket i forhold til helsekrav ved førerkort, og å melde til fylkeslegen hvis det er tvil om denne medikasjonen er forenlig med innehav av førerkort. Vær oppmerksom på at førerkortforskriften er en forskrift. Det betyr ikke at det er en veileder eller en retningslinje. Det er en forskrift, og du som forskriver kan dømmes i henhold til dette hvis du ikke følger regelverket. Vær oppmerksom på toleranseutvikling. Det skjer for alle og alltid ved jevnlig bruk, og at man kan komme i en avhengighetssituasjon, og derfor må du også hjelpe folk å trappe ned fra benzodiazepiner. Det er din jobb som lege, ikke noen andres jobb en annen gang et annet sted. Det er mulig ikke du rekker å gjøre det mens du ser pasienten, men legg i hvert fall opp en plan.
Takk for meg.